Snøpodden. En podcast fra Snø om det hvite gullet som dekker landet vårt halve året. Vi fyrer løs med spørsmål om snøen til de som har viet livet sitt til den, til de som ønsker den bort, og de imellom. Snøpodden. En podcast fra Snø med Lise Røisland. Velkommen til fjerde episode av Snøpodden. Dagens gjest Nils Nilsen. Nils en norsk, internasjonalt godkjent fjellfører som tar med alt fra mannen I gata til kronprins Håkon, bokstavlig talt, på krevende og mindre krevende turer og kurs I fjellet hele året, både I Norge og I Alpene. Nils også klatrer og et kondisjonsfenomen. Velkommen til Snøpodden, Nils. Takk for det. Det et kondisjonsfenomen uttrykket har jeg hørt nevnt noen ganger, og jeg tror det jeg vet ikke helt om det stemmer, men ja, jeg kan jo, så lenge en sånn myte lever om deg selv, så skal du kanskje bare være glad for det. Det jo en ganske bra, ja, det en ganske bra myte, men det en myte? Nei, jeg vet ikke. Det kanskje, jeg tror ikke noe fenomen på noen annen måte enn at jeg har gjort noen turer som ikke så mange andre har prøvd å gjøre, og at jeg har noen forutsetninger for å gjøre de som ikke nødvendigvis bare går på kondisjon, som gjør at det kanskje har blitt sånn kondisjonsfenomen, har blitt et uttrykk ut av det. Men nei, jeg vet ikke helt om det helt riktig. Nei, det kan jo hende at det ikke riktig, men siden noen velger å kalle det, så må det jo være noe I det, men når du sier at at det kan hende at det ikke nødvendigvis bare på grunn av kondisjon, men andre ting også. Hva tenker du på da? Nei, det jo fordi jeg har vært veldig mye til fjells, og de her turene som det kanskje har vært snakk om, som jeg har gjort sånn relativt raskt, har vært I krevende fjellterreng, og altså det mange kondisjonsutøvere som kunne ha gjort den kondisjonsbiten av det mye raskere, men fordi jeg har vært I løpet av mange år, sommer og vinter, I mye krevende terreng, så har det vel det gjort at jeg kan gjennomføre de her turene som på ski eller på klatring, klyving, relativt raskt da. Og så det kanskje ikke så veldig mange andre som har prøvd å gjøre det veldig raskt, så da fremstår det veldig raskt. det sånn når du skal velge deg sånn, ok, nå skal jeg, liksom når du gikk den, hva heter det fjellet, det Skagastølstien? Ja, en sånn Skagastølstryggen. Ja, riktig. Det sånn at du tenker sånn, ok, det det ingen som har gjort så veldig raskt, ok, da velger jeg den, eller? Nei, det Horungan og Store Skagastølstind området et område jeg har jobbet veldig mye I og guidet på sommer og vinter for så vidt. Og jeg hadde tenkt på den turen der og gjøre den veldig raskt I mange år. Og så hadde jeg en fridag fra guiding et år, hvor jeg gjorde den sånn relativt raskt, kanskje på 5 timer eller noe sånt, jeg husker ikke helt. Og så kverna det I hodet mitt etterpå at det der var jo, kunne jeg gjort mye raskere hvis jeg hadde hatt lyst og gått skikkelig inn for det. Og så reiste jeg tilbake, eller jeg ventet vel litt at det skulle passe og sånne ting. Og så da bodde jeg på Åndalsnes I Romsdalen, og så var det jeg kjørte bare en morgen fra Åndalsnes over, og så gjorde jeg det veldig raskt da på under 3 timer, som fra Turtagrø til Turtagrø, som ja, det nok ganske raskt. Så, ja, det høres veldig raskt ut. I hvert fall når jeg synes jeg så I en artikkel at folk bruker som regel sånn 12-15 timer når de veldig trent. Ja, normal tid. Hvis jeg guider den turen med ganske spreke folk, så bruker jeg sånn 11-14 timer kanskje. Så, men det jo fordi man da bruker man tøv en del og sånne ting da. Tau? Ja, fordi det klatretau. Ja. Sa du tøv? Tau. Men du har jo ikke dialekt sånn. Nei, jeg har en sånn utvasket hadelandsdialekt. Så ja, jeg fra flatbygdene på Hadeland, uten at det nødvendigvis derfor jeg havnet til fjells, men det nå der jeg oppvokst. Ja, levde de første 20 årene av livet mitt. Ja, så da du var I 20-årene, så tenkte du, nå skal jeg til fjells, eller hva? Ja, da hadde jeg jo gått langere enn halve livet, eller kanskje nesten hele livet, og det var det mesteparten av
ungdomsåret bestod av. Og så var jeg med på et slags sånn fjellsportkurs når jeg var 19-20 kanskje eller noe sånt. Og så tenkte jeg at det her var så spennende at og så skulle jeg begynne å studere. Og da valgte jeg studiested utelukkende ut fra hvor det lå, og så jeg hvilke studier som fantes. Så da havnet jeg i Sogndal på økonomistudiet. Og så ble jeg, jeg har en bachelor, bruker jeg å si. Den blir aldri helt ferdig, så jeg mangler R-en. Ok. Så jeg har en bachelor i økonomi og administrasjon. Jeg skjønner. Så det, det ble alt for mye fjell og alt for mye moro. Og så begynte jeg i løpet av de her, den tiden jeg skulle gå den her bacheloren min med det her fjellførutdannelsen, og så jeg egentlig ikke noen grunn til å, ja, det, i etterkant så kan man sikkert si at det var dumt å ikke gjøre den helt ferdig, men det ble aldri sånn. Nei, det jo ikke nødvendigvis dumt hvis du fant ut at det viktigere ting for deg der ute. Men, ja, og så langt så har jeg ikke hatt brukt for den rent formelle delen av akkurat at det en treårig bachelor. Så. Riktig, så på CV-en din så står det faktisk bachelor. Nei, jeg har faktisk aldri i hele mitt liv laget en CV. Nei? Så, eller det var kanskje en oppgave på videregående en gang hvor man skulle lage en CV, men jeg har aldri laget noen CV. Så det har jeg heldigvis, jeg har klart meg uten. Ja, men det kanskje litt fordi man velger et yrke som sin lidenskap, så må du bare bli god i det naturlige, og så trenger du ikke egentlig å bevise noe skolegang på det sånn sett, eller? Nei, det er jo det fjellføreryrket er jo et praktisk yrke, og det er en ganske liten bransje i Norge, så man blir kjent med, man kjenner stort sett veldig mange av de andre aktørene, og så jobber man litt for hverandre også. Og så er det ikke CV-en som gjør at man får jobb eller noe, og de siste årene så har jeg jobbet for meg selv, så da trenger jeg i hvert fall ikke noe CV for å få jobb. That's true. Ja, du driver ditt eget selskap innenfor fjellguiding? Ja, fjellguide.no, så da fikk vi drevet litt markedsføring også. Veldig bra. Ja. Nå om dagen så er det ikke like lett for mange, kanskje, å finne på så mye gøy. Og litt, da er det jo litt spesielt gøy å ha deg her på Snøpånd i dag, fordi du har vært mye på tur, og jeg tror du gjør mye gøy. Det ser i hvert fall sånn ut. Og jeg tenker kanskje at det mange der ute som gjerne ville fått litt tips på både kanskje litt hvor, og også litt tips om hvordan, hvis man skulle bite seg ut på å begynne å gå litt mer turer til fjells, for eksempel. Litt sånn også type om sommerferien, og er det ikke sikkert at vi kan reise til utlandet som før? Kanskje oppleve Norge litt mer? Hvor bør man begynne? Hva bør man tenke på? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror det første man i hvert fall kan tenke at det er ikke noe nedlag å bare i hermetegn skulle reise i Norge. Og jeg har bodd en del år i Alpene og reist mange steder ellers i verden for å klatre. Og når jeg blir spurt om hva som den fineste turen eller noe sånt, så det er aldri sånn at jeg sier at det var den turen som lengst borte eller det høyeste fjellet jeg har vært på eller noe sånt. Og fordi det kan like så godt være den der turen som ble litt sånn impulsbestemt, og som gikk bare man reiste av gårde og så gjorde på en helg eller noe sånt i Norge. Men fordi man gjerne, eller jeg tror man gjerne setter litt større pris på de turene som langt unna, når man har gjort mye hjemme, og blir litt i hermetegn igjen lei det da. Sånn sett, når man har mye erfaring, så kan det kanskje gi en ekstra dimensjon å farte litt og være utenlands og sånne ting. Men for en nybegynner så er det absolutt ikke noe nedlag å skulle begynne i Norge. Så der er det første man må tenke, liksom, at dette her kommer til å bli superbra. Og så er det vel bare å, det første man må gjøre er å komme seg ut og begynne litt sånn i det nære og kjente, ikke skulle liksom. Jeg tror i dag hvor veldig mange sitter og følger med og drømmer seg bort på internett litt, på sosiale medier og sånne ting, så blir det kanskje til at man gaper over litt og lager seg litt for store ambisjoner. Og i forhold til fjell og klatring og skikjøring i vinterfjellet, hvor man utsetter seg for, eller potensielt kan utsette seg for en del risiko, så er det jo veldig viktig å begynne med det som liksom er
innenfor for deg da, å bygge opp en erfaringsbase, og så kunne være sikker på at nå jeg klar for den turen, eller den ruta hvis man skal klatre, eller noe sånt da. Så ja, jeg tror begynne pent og rolig, og så ikke liksom ha for store ambisjoner, fordi det er jo ambisjonene som fort ødelegger for at man blir fornøyd. Hvis man har veldig høye ambisjoner, så skal det jo mye til for å bli fornøyd, og i sånn, å være på tur handler nå egentlig bare om å være til stede underveis, og ikke nødvendigvis skulle oppnå så mye annet enn det, at målet må jo være å være underveis, og så kommer man seg på en topp, eller får man liksom gjennomført det man hadde håpet på, så er det veldig bra, og hvis ikke så kan man gjøre det neste gang. Så det byr seg alltid flere muligheter. Ja, jeg tror det er et veldig godt tips, det å fokusere mer på å nyte det underveis enn å måtte nå til toppen, kanskje litt sånn en topp man kanskje ikke burde prøve å nå, bare for å ta det bildet. Ja. Ja. Utstyr. Jeg ser du nevner en del om det på nett. Det er mye info der ute om hva man bør ha med, men hva er på en måte, hvilke ting er det du minimum tar med deg når du skal ut på tur? På en vintertur eller sommertur, tenker du? Ja, vi kan begynne med vinter. Ja, På hvis man skal på det som jeg holder på med, da holdt jeg på å si mest, er alpine skiturer i vinterfjellet, da, så på det som populært kalles randonnée, så er det jo viktig å ha et relativt lett skiutstyr som er lagd for både å gå og kjøre med. Man får gode kombinasjonsutstyr som er lagd, som funker i bakke og som funker å gå med, og det er kanskje det viktigste å ha for en som er litt nybegynner og skal prøve litt begge deler, og ha veldig lett eller veldig tungt utstyr som er mer kjøreorientert. Det er ikke noe poeng da. De aller fleste kan ha det veldig gøy med et sånn standardutstyr. Så er det jo ski, sko og bindinger selvfølgelig på skiene og staver. Og så må man jo ha med seg en del viktige ting i sekken, i det man skal begi seg bort fra skibakkene og skulle kunne være selvberga da, hvis noe skulle skje. Og det er jo, om jeg prøver å ikke glemme noe her da, men da er det jo skredutstyr i hvert fall, er en viktig ting. Det er jo blitt en viktig ting i dag. For 20-30 år siden så hadde jo ikke folk med seg sendemottaker og spade og søkstang kanskje når de var til fjells, fordi man oppsøkte en helt annen type fjell. Man gikk på kanskje fra hytte til hytte på fjellski i Jotunheimen, og hadde med en spade bare for å grave seg en fin levegg hvis man skulle sitte i sola og kose seg. Med kvikklunsj? Ja, så kvikklunsjen må også med. Men i dag hvor vi, mye av målsetningen med å gå på tur er jo å ha det gøy når vi kjører ned igjen, og da oppsøker vi jo kanskje litt brattere terreng. Man kan fint ha det veldig gøy på tur også i helt trygt terreng, men hvis man skulle rote seg bort i bratt terreng og det skulle skje noe i forhold til skred, så sender mottaker spade og søkstang må være med. Og vindsekk, sånn at man kan pakke seg inn hvis noe skulle skje. Hvis man har en ganske sånn enkel ulykke til fjells, så nedkjøling er jo det største problemet i vinterfjellet. Og da godt med klær og en vindsekk som man kan pakke seg ned og unngå nedkjøling er viktig, og mat og drikke og godt med klær. Det er ikke så mye mer avansert enn det. Hva er en vindsekk? En vindsekk, det er en sånn, ja, hva skal jeg si, en slags teltduk, litt tjukk teltduk som man kjøper, som er egentlig sydd veldig enkelt, en firkant omtrent med hvor tre av sidene er sydd igjen, og så man kan tre over hodet og sette seg, høres brutalt ut, tre over hodet, men hvor man kan pakke seg inn i da, en eller to personer, og sitte hvis man må sitte noen timer for å vente på hjelp, eller... Ja, sånn, ja. Ja, okay. Så beskytter mot vind opplagt, og ja, litt ja, kulde, og du får jo pakka. Du beholder din egen varme liksom, ja, inni der, da? Det her har jeg aldri hørt om før. Nei, du får de veldig enkle og lette og fine, og så får du de tyngre og fine selvfølgelig, ja. men som da er tyngre å bære for. Jeg er jo en veldig sånn tilhenger av lettest mulig utstyr, så ja. Ja. Men det er i hvert fall
Jeg har heldigvis aldri sluppet, eller jeg har sluppet å bli skadet selv til fjells, men jeg har sett det noen ganger, hvor fort man blir nedkjølt når man blir immobilisert. Da. Og det kan være en ganske sånn liten og enkel skade som gjør at du ikke kommer deg noe sted, ødela en brikka fot eller noe sånt. Så det er viktig å kunne ta vare på, konservere den varmen du har, og helst ikke bli nedkjølt. Da. Det er et veldig godt tips. Det har jeg faktisk ikke tenkt på at man bør ha med. Men randonnée, sa du, kan du fortelle hva det er for de som ikke vet hva det er? Ja, randonnée er jo egentlig bare et fransk ord som betyr tur. Så i Frankrike så snakker de om, hvis de snakker om at de skal på randonnée-tur, så skal de på fottur egentlig. Og de sier ski de randonnée for alp, eller skitur på vinteren da. I Norge så snakker vi om, hvis vi snakker om skitur her på Østlandet, så skal man jo på langrennstur. Mens hvis man er på Vestlandet og skal på skitur, så skal man som regel på topptur, som det også kalles da på norsk. Men randonnéutstyr er jo da, eller toppturutstyr er jo utstyr som er lagd mer for å gå oppover og kjøre ned på. Mens det tradisjonelle norske sånn fjellskiutstyret er jo lagd for i større grad å gå bortover med. Ikke så godt å gå oppover eller å kjøre nedover med. Mens det her toppturutstyr er jo mer som et alpinutstyr, men hvor du kan ha løs hæl og gå oppover på feller, og så feste hælen og kjøre ned igjen med tilnærmet alpinutstyr. Da. Det høres kjempegøy ut. Det der har jeg aldri gjort. Nei, det bør du absolutt prøve hvis du er glad i å stå på ski, i hvert fall å være ute i vinterfjellet. Så er det veldig, veldig... Det er en aktivitet som tar deg til utrolig fine steder potensielt, og kan gi veldig morsomme opplevelser da, med god, hvis det er god skikjøring. Så det er de fleste som prøver det, blir ganske forelsket i det. Ja, det vil jeg tro. Hva synes du er mest gøy da, å klatre og gå på og en sånn randonnétur for eksempel? Nei, jeg tror de siste årene så har jeg ikke klatret så mye som jeg gjorde før. I 10 år av livet mitt, så var det, da klatret jeg. Det var det jeg gjorde. Og så jobbet jeg litt innimellom for å ha roa til å reise og klatre igjen. Og ski var da bare noe jeg holdt på med innimellom, når det var for mye snø til å klatre på vinteren eller et eller annet sånt. Men de siste årene så har jeg nok blitt mer glad i ski igjen. Og den der, i hvert fall lidenskapen for klatring, er blitt litt borte. Nå bor jeg jo i Oslo, så det gjør den fjellklatringen litt mer vanskelig, litt mer tiltak. Jeg får tilfredsstilt ganske mye av det gjennom jobb, ved å være på tur i fjellet med folk, og synes det er veldig kjekt. Og så den fritiden jeg har igjen, så ja, jeg prioriterer ikke å klatre så mye lenger. Så nå i dag er det definitivt ski og toppturer som jeg prioriterer. Jeg reiser heller 4 timer i bil for å gjøre det enn for å klatre. Ja. Så. Kan du trekke frem en historie du husker fra en tur i fjellet, gjerne vintertur, som skiller seg ut? Det er et veldig vanskelig spørsmål. Det blir litt som å spørre hva er den beste pizzaen du har spist. Men jeg kan trekke fram en vintertur som var en klatretur som i hvert fall har gjort stor forskjell for meg. Fordi det var en tur jeg var i Alaska med en amerikansk kompis vi skulle prøve å klatre noe som heter Sydpilaren, eller det heter Cassin på Denali, det som er det høyeste fjellet i Nord-Amerika. Og det er den største veggen på det høyeste fjellet i Nord-Amerika. Og vi skulle prøve å klatre den i sånn ekstremt lett stil og sette en sånn fartsrekord. Det var en opplagt ambisjon. Og så gjorde det masse ting ved forhold og sånne ting, gjorde at det ble utsatt og utsatt og utsatt og utsatt, og så var det til slutt en flybillett hjem som gjorde at nå må vi komme til oss på den turen, og vi burde kanskje, eller i etterkant, burde vi helt opplagt ikke dratt på den turen da. Og det
var mye som kunne gått galt i utgangspunktet, og med de forholdene som var da, så var det enda mer som kunne gått galt, og det var noe egentlig, når vi sto der etter hvert halvveis på turen og angret veldig på at vi var der, så var det vel egentlig flaks og litt tilfeldigheter som gjorde at vi kom oss trygt hjem igjen. Og i etterkant av det, så det neste halvåret og året kanskje, så mistet jeg et par kompiser til fjells som døde i en basehoppulykke og en klatreulykke. Og som det sammen med den turen hvor jeg innså at jeg er fint i kapabel til å sette meg i situasjoner som ikke er sunt for meg, så ble jeg litt den der, den iveren for å reise på de her ekspedisjonene da, i hvert fall populært kalt ekspedisjoner, men turer til fjell som er veldig krevende, så ble den motivasjonen for det ble veldig borte, fordi jeg innså at det her, det er ikke særlig bærekraftig i lengden. Så. Men var det på en måte nær døden her? Nei, det var ikke noe sånn, det er jo det som er med spesielt, vi var der på altfor skumle snøforhold, sånn skredmessig, fordi dette er en rute som har mye klatring, og så har den er jo, jeg husker ikke noe, men det er jo 2500 høydemeter eller noe sånt, kjempestor fjellvegg. Så det er en del klatring, og så er det en god del bratt snøbakke og gåing, hvor man går med stegjern og isøkser oppover, og det er, så det var skredproblematikken som ikke, det var alt for høy skredfare når vi var der, alt for farlig. Mm. Og det er jo det som er så skummelt med skred, at du får ikke tilbakemelding ofte før det går galt. Du kan være på tur dag etter dag etter dag etter dag, og bare få på en måte positive tilbakemeldinger, fordi det går ikke noe skred. Fikk jo ikke den skikkelig negative tilbakemeldingen fra snøen i form av at det gikk et skred, men vi observerte jo ting rundt oss, og vi kjente på snøen at dette er ikke bra. Ja. Og så gikk det bra, men det var kanskje like mye flaks og det var ikke god vurdering som gjorde at det gikk bra når vi var der, for vi hadde allerede gjort en rekke feilvurderinger ved å være der. Ja. Så det var sånn sett ikke en nærdøden opplevelse ved at man henger etter en finger og holder på dette ned nærdøden, men ja, hvis det var... Det kunne like godt på en måte vært, men det var ikke det hele tatt, fordi det ikke var et skred, men nei, det kunne like godt vært det på en måte. Ja. Har du fått inntrykk av noen typiske feil som liksom nybegynner-turgåere i fjellet gjør? Om du gjerne har lyst til å liksom tipse litt om kanskje... Ja, nå har vi har jo vært mye kanskje inne på klatring, men vi er jo litt sånn, det er jo fortsatt litt vintersesong. Det er jo bare april, og toppdursesongen er jo ung for mange. Det er jo kanskje nå den begynner for mange. Men de vårskiturene som kanskje er den fineste... sesongen, eller våren er jo den fineste sesongen for å gå på topptur, og det jeg kanskje vil, det er ikke nødvendigvis en feil, men det folk kanskje kan utfordre seg selv litt mer på, er jo å ikke bestemme seg for en topp de skal på, men fordi det gjør nok veldig ofte at de ikke får så god snø eller får så god opplevelse, fordi man skal på den toppen den helgen, eller den dagen. Og så burde man kanskje ha sett litt mer på vær og forhold, eller i hvert fall forhold, og kanskje dratt på nabofjellet som har en litt annen eksponering, og snøen er bedre kanskje, og at det kunne gitt en bedre opplevelse, både på turen opp og kanskje spesielt på turen ned, da, at man utfordrer seg selv litt mer på å optimalisere forholdene og sånn sett få en bedre opplevelse i stedet for på død liv skulle opp på den her, vi har jo en del sånne trofétopper som vi kaller de, som er typisk ja, mange skifjell og klatrefjell også, men at man blir litt for sånn målfokusert da igjen, som vi snakket om tidligere.
Så velg tur etter forhold i stedet for etter navnet på toppen eller sånne ting. Eller utsikten i bildet. Ja, det er jo også et godt poeng. Jeg vet ikke, det er jo en antakelse bare, men det er kanskje mange som velger turer etter hva som kan se bra ut på bildet. Mm. Du har tatt med en del folk på turer. Har du noen gang på en måte blitt spurt om å gjøre noe, og du bare, nei, det der kan vi ikke gjøre? Ja, ganske ofte, men da klarer man som regel å luke det bort, holdt jeg på å si, før man er på tur. Og ofte får man en telefon eller en e-posthenvendelse med noe, og det er ganske ofte jeg sier nei. Og det går, det er ikke ganske vanlig, men sånn jevnt og trutt, så tikker det inn e-poster for eksempel med folk som vil ha med barna sine på det som jeg vil si er ganske krevende turer, Romsdalsfjorden, Store Skagastølstinden og sånne ting, og når jeg sier barn, så er det liksom fra 8 til 16 år man får henvendelser om, og jeg bruker å si at man må i hvert fall være 16 år, eller i hvert fall hvis jeg skal ha dem med på Store Skagastølstinden, og helst 18, jeg tenker, og da sier jeg bare nei, jeg sier ikke bare nei, jeg sier hvorfor jeg sier nei også. Men det tenker jeg at barn har ikke samme forutsetninger som oss voksne til å forstå risiko og forstå hva de utsetter seg for. Og da, hvis det skal være en sånn, eller ikke nødvendigvis en overambisiøs foreldre, men i hvert fall altså de som vil på disse turene med barna sine, har jo kanskje ikke forutsetninger for å forstå hvorfor man ikke bør dra dit med et barn. Da. Så da er det jo min jobb å si nei, holdt jeg på å si, og si hvorfor jeg sier nei. Og så tenker jeg at det er veldig, veldig mange år igjen hvor de kan komme seg på den turen og kanskje ha vel så mye glede av det, og i hvert fall gjøre det på en tryggere måte. Men forhåpentligvis så luker man ut de der nei-turene før man er der, men så hender det også man står i en situasjon hvor jeg mener at nå må vi snu, mens hvor deltakerne mener at nei, dette vi vil på den toppen. Og det er spesielt vanskelig i forhold til snø- og skredproblematikk, fordi du har jo kanskje ikke fått noe nei enda da, fra naturen, holdt jeg på å si, i form av at det har gått noe skred. Men det er en magefølelse, og det er masse vurderinger som jeg og kollegene mine går og gjør underveis på en tur, som vi prøver å formidle det til deltakerne hele tiden, men det er ikke alltid så lett, og i hvert fall ikke den der magefølelsen. Og jeg tenker at det er veldig mye bedre å snu mange ganger for mye enn en gang for lite. Og da blir av og til litt sånn kleine og kjipe situasjoner, for du står der, og de har jo betalt deg for å få deg opp på den toppen, og så står du der, det er strålende sol, ja. og snøen er tilsynelatende kjempegod å kjøre i hvert fall. Og så er du liksom den der partykilleren. men da bruker jeg nå til slutt å si at liksom dere har først og fremst betalt meg for å komme ned igjen, for å komme trygt ned igjen. Det er hovedjobben min. Og så skal vi gjøre det vi rekker underveis og har mulighet til underveis. Men det har vært noen kjipe situasjoner der. Men det var flere av de før, når jeg var yngre og kanskje hadde litt sånn mindre pondus, ja, på å tørre å si nei og stå imot det der presset da, som det kan være, ikke sant? Du er kanskje 25 år og står der med en gjeng, det høres veldig ille ut, men en gjeng jurister i 50-årene som er veldig flinke til å argumentere for seg. Og da liksom det krever veldig mye, og da tørre å si nei, og da klarte jeg ikke alltid å si nei. Nå er jeg vet ikke om jeg alltid klarer å si nei nå. Man havner jo av og til i en situasjon hvor man tenker at her burde vi kanskje ikke vært, og så må man trekke i håndbrekk og komme seg ned, men det er veldig, veldig mye færre av det nå enn det var før, og veldig sjelden. Så det er, jeg er liksom opptatt av at jeg skal kunne sove
gått både natta før og natta etter en tur da, og liksom ikke det jeg gjør på jobb skal ha veldig lav risiko. Ja. Nå som vårsesongen for topptur begynner, eller i gang egentlig, og hvis det blir mulig å reise mer etter hvert nå fremover, hvilke områder vil du anbefale? Nei, for skiturer nå fremover, den fineste tida er jo kanskje fortsatt foran oss, forhåpentligvis, litt avhengig av været og sånn, men slutt siste delen av april og mai og til og med ut i juni, så kan det jo være veldig, veldig fint å gå på toppturer. Og da er det er jo for oss som bor på Østlandet, så er det jo det nærmeste er jo kanskje Gaustatoppen og Hemsedal. Gaustatoppen er det jo ett fjell da, og ikke så mye å spille på for så vidt, men Hemsedal har jo veldig mye mye topper med forskjellig vanskelighetsgrad og forskjellig lengde og sånne ting. Og etter hvert som det blir mer og mer vårlig og snøgrensa stiger, så må man liksom etter hvert til Jotunheimen, og da er jo Valdresflya, nå er den åpnet, så man kan kjøre opp til Beitostølen og opp på Valdresflya og gå på 2000 meter stoppene der. Vestjotunheimen er veldig fine, der er det veldig fint, og litt mer krevende kanskje, man har litt mer breer og sånne ting, så man må ha kanskje litt mer erfaring i forhold til det, eller man kan leie guide, det går også an. Men i hvert fall så må man etter hvert litt høyere til fjells, og da er det Jotunheimen som er sånn mai-destinasjonen ofte. Og jeg skal til Romsdalen nå og være der en periode, og der er det jo fortsatt så man kan gå ski fra ganske lavt, og så åpner jo Trollstigen der, hvor man kan etter hvert parkere bilen på 800 meter over havet, og der kan man, om ikke gå på ski alle månedene i året, så er det ikke så langt unna, så når veien over Trollstigen åpner sånn normalt i rundt midten av mai, så er det i hvert fall godt skifør ofte en måned til der, så det er fine områder nå fremover. Nice, masse gode ideer da. Ja, det er masse å ta av. Jeg har ikke vært på noen av de. Nei, der ser du. Da har du mye å glede deg til. Ja, absolutt. Men, og jeg har jo vært på alle disse stedene, men jeg gleder meg også veldig. Du gjør det. Så, ja. Hvis jeg skulle dratt på tur i fjellet, og jeg skulle hatt med meg min bikkje, hvis jeg skulle hatt med meg hunden min på tur, det er en Staffordshire Bull Terrier. Jeg vet ikke om du vet at den er litt sånn. Nei, men hvis det er terrier, så ser jeg kanskje litt for meg. Mellomstor, veldig sterk, ligner på en sånn American Pitbull. Ok. Bare lav, på en måte. Men kjempesnill, altså. Men, og hun er sånn, jeg jogger med henne om morgenen, men hun har ikke noe sånn veldig sånn mange timers aktivitet av gangen, liksom. Men hvis jeg skulle tatt med hun på en fjelltur, da. Det høres kanskje mer ut som en hund for sommertur enn en vintertur, men jeg tenker jo, det er jo igjen det der med å prøve seg litt frem da, og se kanskje hvor lange turer og sånn som de trives med. Så ja, begynn med det nære og kjente, og så er det jo, det er ofte sånn, det er ofte dumt å gå. Det er jo litt sånn, både med barn sikkert, og med hunder, og med kanskje hvis man ikke er så erfaren, å legge opp til en tur som er fra A til B, for eksempel, eller at man skal gå til et punkt og snu og gå tilbake, fordi hvis du er på det punktet og er fryktelig sliten, endepunktet, holdt jeg på å si, eller ytterst lengst bort fra bilen, så er det jo fryktelig langt hjem ofte, sånn at og sammen med en tur fra A til B, hvor man liksom er når man er halvveis, så er det like langt begge veier. Så hvis man er litt sånn usikker på det, ikke legge opp til for lange turer, og kanskje går man en tur i Østmarka eller i Nordmarka, eller noe sånt, så går det an å gå sånne runder, og trenger ikke å gå akkurat samme runden selvfølgelig to ganger, men at man ikke trenger å være så langt hjemmefra, da, eller fra bilen, eller, så er det litt lettere å bryte av hvis man blir veldig sliten, eller... Ja, eller de man er på tur med, hunden blir lei. Hun har så mye energi at jeg klarer liksom ikke å se for meg at hun noen gang blir sliten. Nei, ok. Nei, men da er det kanskje eieren som er utfordret, som er... Det er sant. For de som er nybegynnere og vil ut på tur,
Hva er det viktige å planlegge da i forkant? Jeg har vært litt inn på utstyr, litt inn på hva man bør, mentaliteten rundt å velge en tur, men... Ja, i forhold til på de skiturene nå utover våren, da, så tenker jeg jo at man må jo, man har jo kanskje valgt seg en, et område man skal reise til, og da er det, nå har vi jo sånn regionalt skredvarsel, som man kan finne på varsom.no, der er det en nettside som gir masse generell informasjon, og så, som er verdt å bruke litt tid på, og det gir masse spesifikk informasjon om det området du skal på tur på, og skredfaren for, det, for de aktuelle dagene, eller dagen etter, eller, og sånne ting. Så det er jo å lese det, og ikke bare se på tallet som står. Skredfare defineres jo ut fra noen tall, fra 1 til 5, tenker de fleste, men det er mye viktigere å, på en sånn internasjonal skredfare, fareskala, men det er mye viktigere å lese tekstvarsel og se på begrunnelsen for hvorfor er det en toer eller hvorfor er det en treer. For det kan åpne en del dører i forhold til hva du kan gjøre, og du kan også lukke en del dører på hva du ikke bør gjøre. Så les godt på varsom, se på tallet, men les spesielt tekstvarslet og værvarslet godt. Og så er det jo å finne en tur som kan gjøres innenfor de rammene som vær og føre tillater. Da. Og det er jo viktig å se på, skal du på tur alene, eller skal du med en gruppe? Hva er forutsetningene for gruppa? Hva er nivået til gruppa? Er det en sånn... Det klassiske er jo, og det ser vi ofte på skredkurs, er at det kommer... jenter på skredkurs som vil lære mer, og som sier at jeg går alltid bare på tur med kjæresten min og kompisen hans, og så er jeg ganske lei av aldri for å liksom ta del i avgjørelsene, og at turen skal være litt mer på mine premisser. Så det er jo viktig å liksom sette seg ned med gruppa samlet, og se på hva som er ambisjonene og ønskene til gruppa, ikke hva som, man må ikke ende der at man skal gjøre den turen som er målet til den mest ambisiøse gruppa, for da kan det veldig fort bli det blir ikke kjekt for noen ofte, da. Og det kan bli farlig. Mm. Så det er liksom å ta utgangspunkt i snø og vær, de forutsetningene, og så ta utgangspunkt i gruppa, hvem er det, og hva er ønsker og målsetninger og forutsetninger der, og så først da kan man begynne å velge seg, skal vi på en lang tur, skal vi på en kort tur, skal vi på en bratt tur, skal vi på en mindre bratt tur. Så liksom ikke begynne med at vi skal på det fjellet i dag, og så se på skredvarsel og sånt, og så begynn heller i andre enden. Det er mitt tips. Så bra. Hva foretrekker du av sommer- og vinterturer i fjellet? Ja, takk, begge deler. Nei, jeg synes det mest fascinerende med de vinterturene er jo hva slags fantastisk fremkomstmiddel ski er, og hva det gir muligheter for, i forhold til at du kan gå mange topper på en dag, hvis man er i slag og i modus, for det holdt jeg på å si, og den gleden det kan gi å kjøre ned igjen fra fjell. Så det synes jeg liksom er det er veldig fascinerende med vinteren og snøen, og så synes jeg også det der enkle med sommeren er veldig, veldig fascinerende, og det at du bare liksom kan ta på et par joggesko eller et par fjellsko og stikke ut der, ski og vinter har liksom litt mer sånn styr, det er litt mer sånn, ja, det samme liksom om det er i hjemlige områder at man skal på en løpetur i Nordmarka eller noe sånt. Det er liksom da, det er bare å ta på seg på joggesko, og det er veldig enkelt med sommeren, mens skal du på ski, så er det liksom skisko og skismurning, og de færreste kan gå fra døra. Så det er litt, ofte litt mer sånn
styr med vinteraktiviteten, men når man først kommer seg ut, så gir det ofte, synes jeg, en litt mer sånn større belønning da, i form av fine opplevelser. Så, så det er absolutt bra begge deler, men, men, og det er vanskelig å trekke frem noe sånn absolutt hva jeg synes liker best. Jeg synes alle, alle fire årstidene er fantastiske i Norge. Så. Har du overnattet i fjellveggen? Ja, i sånn hengetelt eller sånn portledge som det heter på engelsk, holdt jeg på å si. Vi mangler kanskje godt norsk ord på det. Men ja, det har jeg gjort flere ganger, holdt jeg på å si, borte i USA, i Yosemite, på en sånn veldig kjent fjellvegg der som heter El Capitan, som er de fleste kanskje nå i senere tid har fått med seg i forbindelse med noen sånne filmer med Free Solo og sånn med Alex Arnold og sånn, men det jeg har vært der par-tre ganger, gjort ting helt på andre premisser enn det vi ser på film, men ja, hatt noen netter til sammen der. Jeg tror det lengste vi, eller det var jo fordi vi klatret for oss en veldig vanskelig rute, og da tror jeg vi brukte 8 dager opp, så da bodde vi jo en uke da i sånn hengetelt og heiste med oss vann og mat og drikke og eller, ja, alt oppover. En uke? Ja. I veggen? Ja. Oi. Ja, det var på en sånn veldig bratt del av den veggen. Den har jo masse hyller og sånn du kan sove på også, men det var veldig mange dager uten at vi hadde noe annet å stå på egentlig enn akkurat det der teltet eller stå og ligge på og sitte på. Så det er en ekstremt treg måte å bevege seg på, fordi, men du kommer liksom kanskje bare 50-100 meter løpet en dag, som høres helt sånn ekstremt ut, og det er jo i forhold til hvem jeg er i dag, holdt jeg på å si, hvor jeg liker å bevege meg raskt og lett, så er det helt sånn absurd at jeg holdt på med noe sånt. Men det var en ting jeg måtte innom det også. Men veldig fascinerende da, og det er en sånn merkelig følelse når du kommer opp, fordi da du har liksom vært så fokusert over mange dager på ikke å miste noe og alt mulig, og så kommer det opp, og så er det liksom bare, kan du liksom bare, ja, det er da du begynner å miste ting, fordi da bare slår du av hjernen. Når du kommer, når du er trygg på bakken. Ja, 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 liksom. på toppen liksom. Ah. Så, men hvordan er det å overnatte i veggen? Nei, det er egentlig, i det du får lagt deg, så er det jo akkurat som å sove hjemme og holdt deg på seg, bortsett fra at du har en klatresele på deg inne i soveposen, og så er det jo litt mindre bevegelsesrom. Det jeg husker best fra en sånn overnatting var at det lå akkurat der tydeligvis, det var en sprekk i fjellveggen der, eller det er masse sprekker i fjellveggen, det er jo sånn de vi bruker for å komme oss oppover, men også var det tydeligvis et sted det var veldig mye flaggemus, fordi på natta så kom det liksom, jeg vet ikke hvor mange flaggemus, det føltes som en helt sinnssykt mange, men som delvis liksom bare kom over soveposen og ut av fjellet der jeg sov. Så det var ikke noe, det var en sånn... Det ikke var Bruce Wayne. Bruce Wayne. Her er det ikke Batman? Har du ikke sett det? Nei, det var ikke Bruce Wayne. Nei, du var ikke Bruce Wayne. Nei. Det er bra. Sorry, jeg måtte bare skikkelig bad Batman joke. Ok, men i hvert fall, det hørtes jo shit. Masse flaggemus om morgenen. Ja, men det er bare noe jeg husker godt fra det. Men stort sett så er det er jo veldig kort vei å gå til jobb, holdt jeg på å si, neste dag, for du begynner å klatre akkurat der du er. Men det er jo mye styr med det da, du må jo heise med deg vann, og i hvert fall dette er jo i California, og man er der på en tid hvor det er mye fint vær. Hvor mange grader var det da dere var der? Nei, det husker jeg ikke, men den der fjellveggen er i hvert fall sydvent, så det er liksom shorts og t-skjorte, ja. Om ikke døgnet rundt, det blir jo litt sånn kjølig på kvelden, det er jo, jeg husker ikke helt hvor høyt det er, men det er jo på et par tusen meter eller sånn over havet, så det er jo litt sånn kjølig, men og man er gjerne der på høsten, midtsommer, så funker det ikke å klatre der, for da er det alt for varmt. Mm. Men man har jo med seg, vi var et lag på 3 den ene turen, og da, jeg husker ikke hvor mange liter vann vi heiste med oss, men det var ganske mange da, fordi vi har 8 dager og 3 mann, og ja. Men ikke skal bli dehydrert. Er det ikke veldig
tungt eller hva altså du klatrer og du må heise med noen sånne systemer ja, og sånn for å klare å få det med seg du klarer ikke å ikke bare med hånda altså, nei, måtte, nei, og så bruker man sin egen kroppsvekt nesten til å, ja, til å få til ting opp mm. Ja, spennende kult for spesielt interessert vil jeg si men ja, det ja. Er spennende jeg går så mye søvn ja, det ville vært så ja, du hadde i hvert fall ikke kommet så langt Nei, for man har på seg selig. Ja, det, ja, det, ja. Eller man må jo ikke ha det. Jeg tror de der teltene, de knekker jo ikke eller noe sånt, men jeg har i hvert fall ikke sovet i sånn telt uten sæle. Det har jeg tenkt, det vil jeg ha. Og så har man ikke tøve pinnestramt, men man har i hvert fall bindet inn i et tøve, sånn at man hvis et eller annet skulle skje av en eller annen grunn, så dette man bare en meter eller noe sånt. Ja, du nevnte at du har lyst til å prøve arenan her snø etter hvert. Men slalom ikke en ting, eller snowboard, det ski, det langrenn som greia. Nei, eller ja og nei. Jeg liker å se på meg selv som en langrennsløper, i den forstand at det har jeg holdt på med hele livet, og det var det hele oppveksten min var. Jeg drev aktivt med langrenn til jeg var 19, siste året som junior, på et sånn relativt høyt nivå. Og så ble det jo mer sånn fjell etter hvert, og topptur får man jo ikke gått på her inne på snø, men man kan jo kjøre på ski, og jeg koser meg med det, men hvis jeg skal inn hit, så blir det nok for å gå langrenn, ja. For det har jeg blitt, det var kanskje 10 år eller noe sånt, hvor jeg ikke gikk noe særlig på langrenn i det hele tatt, men de siste 6-7 årene så har jeg blitt veldig glad i det igjen, og det er nok, hvis jeg liksom skal trekke fram 5 av de fineste dagene mine til fjells, eller nei, ute på tur i løpet av et år, så vil nesten hvert eneste år inneholde 1 eller 2 eller 3 langrennsturer. Så liksom av de dagene man skal trekke fram som virkelig fine. Så det er jeg veldig glad i. Så jeg har en ambisjon om å komme meg inn her og få gå prøvde anlegget. Mm. Når bør man ta kontakt med deg, på en måte når man skal ut på en tur, hvorfor skal man ta kontakt med en fjellguide, og ikke bare kaste seg ut i det selv? Nei, for sånn sommerstid så er det jo kanskje at man har lyst på en tur som krever litt klatring eller noe sånt, og man har ikke klatrererfaring selv. Og det er mange som spør om for eksempel Store Skagastølstind, da, så sier de at vi har jo klatret litt selv, og de kan helt sikkert gjøre turen på egen hånd, men de vil nok ha en mer positiv opplevelse underveis hvis de går med guide. Og kanskje vil det være litt tryggere også, men for mange så er ambisjonen og motivasjonen å ha en mest mulig sånn positiv tur, og da bør man kanskje leie guide, men for mange vil jo en del av det med i forhold til mestringsbiten bli borte hvis man går med guide. Og da bør man jo kanskje heller gjøre den på egen hånd, da, sånn at man får den biten med å føle at liksom dette her er gjort selv fra A til Å. Men mange opplever jo mestring med guide også selvfølgelig, fordi vi er ganske flinke til å legge til rette. Mm. Det er jo det som er jobben vår. Så det er... Og på skiturer så tror jeg de fleste vil kunne få noe ut av å gå med guide. Vi legger opp turen etter deltakernes forutsetninger og ønsker, og prøver så godt vi kan å legge opp litt læring underveis, og sånne ting, og både på kurs og føring, så tror jeg de fleste kunne få noe ut av det. Mm. Så det var dagens markedsføring. Ja, så bra. Hva koster det? Nei, avhenger av tur. Ok, så bra. Takk for at du hørte på Snøpodden, og takk for kjempebra tips i dag, Nils, og takk for at du kom på Snøpodden. Takk for at du fikk være med. We'll be right back.